Velkommen til Fagforbundets kaffekurs. I dag skal vi snakke om pensjon og forskjellen på privat og offentlig pensjon. Jeg heter Steinar Fuglevåg, jobber med pensjonsspørsmål i Fagforbundet sentralt. Dersom du er usikker på hva slags pensjonsordning du har på din arbeidsplass, ta kontakt med din tillitsvalgte. Hvem det er finner du på medlemsportalen. Først skal vi se på det norske pensjonssystemet. I bunnen for alle som bor i Norge har vi folketrygden. Den er illustrert med denne figuren og utgjør for de fleste av oss det meste av det vi får i alderspensjon. I tillegg så har vi da pensjon gjennom arbeidsforholdet, såkalt tjenestepensjon. Alle i Norge skal ha en tjenestepensjon. Men som dere skal se etterpå, så er det store forskjeller på hvor god eller dårlig en slik tjenestepensjon er. På toppen av pensjonsordningene vil du eventuelt ha din egen private sparing. Innenfor tjenestepensjon er det to hovedordninger slik reglene er i dag. Det ene er det vi kaller en ytelsesbasert pensjon. Det andre er en innskuddsbasert pensjon. Fra 2014 kommer det nye typer tjenestepensjon i det private tjenestemarkedet i tillegg til dette. Hovedforskjellen for oss som ansatte er hvem som har risikoen for at det blir en pensjon til å leve av en gang i fremtiden. I en innskuddsbasert pensjonsordning så er det vår egen sparing sammen med arbeidsgivers innbetaling som avgjør hvor mye pensjon det blir i fremtiden. All risiko for dette ligger på oss som arbeidstakere. I de tradisjonelle ytelsesbaserte pensjonsordningene er det en rettighet som arbeidsgiver og forsikringsselskap ivaretar overfor oss som ansatte. Risikoen for oss er derfor mye, mye mindre. Offentlig tjenestepensjon er en ytelsesbasert pensjonsordning. Vi skal nå se på hovedforskjellene på den offentlige tjenestepensjonen sammenlignet med en obligatorisk tjenestepensjon i privat sektor. Den offentlige tjenestepensjonen er en livsvarig pensjon. De private innskuddsordningene utbetales normalt sett i 10 år fra du slutter til 77 år. En annen viktig rettighet i de offentlige tjenestepensjonsordningene er retten til en pensjon dersom du blir syk og blir ufør før du når alderspensjon. Det er ikke noe krav i en innskuddsbasert pensjonsordning at det skal være uføredekning. Dersom du da blir syk og må slutte å jobbe, vil du ha pensjon fra folketrygden som din eneste uføresikring. De fleste som jobber i offentlig sektor og har offentlig tjenestepensjon kan fratre ved 62 år. Som vi skal se nå etterpå, er kravet til å kunne fratre med tidlig pensjon, AFP, mye strengere i privat sektor. I fjor gjennomførte Fagforbundet en streik i de kommersielle sykehjemmene i NHO-området. Denne streiken dreide seg i stor grad om pensjonsspørsmål, og vårt krav var likebehandling av alle ansatte i de kommersielle sykehjemmene med tanke på hva slags pensjonsordning de ansatte skal ha. Sykepleierne i Norge har den samme pensjonsordningen uansett hvor de jobber, i private, ideelle eller kommersielle sykehjem. For våre medlemsgrupper, som ofte er hjelpepleiere, helsefagarbeidere og andre grupper, vil det være dramatiske forskjeller på pensjonsvilkårene i de offentlige eide, sammenlignet med de private sykehjemmene. Dette lysbildet viser noen av hovedforskjellene som oppstår ved privatisering for ansatte ved et sykehjem. En av forskjellene som oppstår er at våre grupper med særaldersgrense vil miste retten til pensjon etter disse reglene ved en privatisering. Hjelpepleiere og helsefagarbeidere, renholdere ved offentlig eide sykehjem har særaldersgrense på 65 år. Denne beholder de ikke ved en privatisering. Sykepleierne derimot opprettholder samme særaldersgrense uansett. Dette gir store pensjonsmessige konsekvenser. I tillegg så er da den
private AFP-ordningen som ble innført i 2011 i forbindelse med pensjonsreformen, mye strengere med tanke på krav på inntektsnivå og i forhold til ansiennitet for at man kan fratre ved 62 år. Som denne illustrasjonen viser, så vil en hjelpepleier som har mer enn 30 års ansettelse og en full stilling faktisk ikke oppfylle vilkårene til å ta ut AFP etter 30 år i arbeidslivet. Vi skal nå se på hva som er forskjellen på privat og offentlig AFP. Fra 2011 av skilte AFP-ordningene i privat sektor helt lag med de offentlige AFP-ordningene. Vi skal prøve å vise på dette lysbildet noen av de hovedforskjellene som oppstår. Vilkårene for å få AFP skal vi gå kort gjennom etterpå, men hovedforskjellen, slik mange i dag merker det, er at AFP i offentlig sektor fortsatt er en pensjonsordning som gjelder fra 62 og frem til 67 år. Den private AFP-en, derimot, har blitt en livsvarig ordning på lik linje med folketrygdens ytelser. Mange hører også om kolleger eller familie som har sluttet med AFP i privat sektor, og som kan jobbe så mye de vil ved siden av AFP. Det er riktig. Får du AFP i privat sektor, kan du fortsette å jobbe like mye som du gjorde tidligere. I offentlig sektor er det fortsatt et krav om at du ikke kan ha mer enn 15 000 kroner i inntekt før pensjonen blir justert. Men det som er utfordringen, og som veldig mange glemmer, er at årsaken til at vi ikke har lik pensjonsordning i privat og offentlig sektor, er at vi sa nei takk til dette i 2009. Våre medlemmer i fagforbundet vil i liten grad kunne oppfylle retten til å ta ut AFP ved 62 år, fordi det ikke er mange nok år og høy nok inntekt i folketrygden. Vi skal nå se på vilkårene for å få AFP og hvor forskjellige de er i privat og offentlig sektor. Når kommunen eller din i dag offentlige arbeidsgiver velger å konkurranseutsette tjenester, så er det noen forhold knyttet til AFP som vi må være veldig klar over. Det første og viktigste kravet er hvor lenge du må være ansatt i en AFP-tilknyttet virksomhet for å få anledning til å få AFP. I den private AFP-ordningen så er kravet at du må ha vært ansatt 7 av de 9 siste årene før du fyller 62 år for å ha rett til AFP. Dersom du allerede har fylt 55 år på det tidspunktet arbeidsgiver konkurranseutsetter de tjenestene du jobber i, vil du ikke oppfylle retten til AFP. Du får ingen AFP ved 62 år. Videre så er den store forskjellen som vi har vært inne på, kravet til inntekt og hvor høy denne må ha vært. En gjennomsnittlig kommunalt ansatt vil etter dagens regler for privat AFP ofte ikke oppfylle disse kravene ved fylte 62 år. En hjelpepleier med 35 års yrkesaktivitet i full stilling vil ofte ikke oppfylle retten til AFP i privat sektor ved 62 år. Det vil være en dramatisk forverring i forhold til dagens rettigheter som kommunalt ansatt. Videre så er det risiko knyttet til om man blir ufør eller av andre grunner ute av arbeidslivet mot slutten av yrkeskarrieren. Dørstokken i den offentlige AFP-ordningen er mye lavere. Har du jobbet 3 år sammenhengende i offentlig sektor og tjent mer enn 1 grunnbeløp, vil du normalt sett oppfylle retten til AFP. Som en oppsummering skal vi se på hva som skjer med en hjelpepleiers pensjon dersom jobben hennes blir konkurranseutsatt etter at hun fyller 55 år. Ofte vil hun miste retten til uførepensjon. Uførepensjon er ingen obligatorisk rett i de private tjenestepensjonsordningene.
Hun mister særaldersgrensa som hun har som offentlig ansatt på 65 år. Og hun mister ofte retten til avtalefestet pensjon fordi hun ikke oppfyller kravet til ansiennitet før hun fyller 62. Det at kommuner og andre offentlige virksomheter velger å konkurranseutsette tjenester har betydning for pensjon. Arbeidsdepartementet har nå satt i gang et utredningsarbeid for å få belyst disse konsekvensene. Det er et arbeid vi i Fagforbundet ser fram til resultatene. Om kommuner skal konkurranseutsette og privatisere tjenester, så vil pensjon være et av områdene som kommer i spill. Hvem som styrer, både på Stortinget og i din kommune, har betydning for privatisering og konkurranseutsetting. Dersom du vil være med å påvirke dette selv, ta ansvar, bruk stemmeretten.